3 minutter blank, Kevin. 3.15. Faktisk. Helt riktig. 3.25. Og 3.30. Mohamed, se her. Se på han. Var det også på tirsdag. Spreksvei fele. Kim har fått seg hund. Tida er 3.46. 3.47-48. Og vi er straks passert 4 minutter og halvveis. Det skjer akkurat der! Fire minutter og 20 sekunder. Her kommer Lisa, og vi er på 5 minutter blank. Der! David er straks på 6 minutter blank. Lars også. Det skjer akkurat der. Henrik, 6 minutter er passert. Henrik trekker på herrene Trond og Tom. Og tett fukt bak der er Rekord. Og vi er på 6.15. Drag 2. Her kommer en som aldri gir seg. 6 minutter og 30 sekunder nå. Drag 2. 7.05 nå. 7.08. 7.10. Kjør, Lars. Kom igjen. Bra, Tom. 7.15. Herlig, Henrik. Kom igjen. 7.5 minutt. Veldig bra. 7.35. Dette er råsteik. Hun har løpt i 6 minutter og 40 sekunder. Drag 2. Det er 8 minutter i dag. 3 av de. Herlig forsering. Kom igjen, Kim! Kim drar på hele balletten. Det er Gunnar, det er Dorte, det er Henrik, det er Gaute. Tida er 6.52, 6.53. Kom an, Fredrik. Anne Lisbeth jobber mye i motbakke. 7 minutter! 1 minutt igjen, bare! Der gikk starten! Siste 8 minutter! Lengst, best! 6.35. Kjør nå, Even. Herlig! 6.38, 6.40, bra Bjørn, 6.44, 6.45, herlig Lisa, 6.50, ja bra David, 7.40 Merete, kjører på, herlig, 7.45, 7.55, Spennende. Flott, Even. Ligger godt. Løpt i 2.10. Bjørn løpt i 2 minutter og 17.18. Da har vi 2.20. Lars og Trond, 2.26-27. Straks 2.5 minutt. Tida flyr. 2.30. Merete på sitt tredje drag nå. 8 minutter igjen. Løpt i 2 minutter og 40. Flott rekord. Rikard trekker opp. Siste draget på han. 2.45. Ser godt ut. Fredrik, flott. Flytter beina. Prøv å slappe i overkroppen. 2.50. Og her kommer Dorte. På 3 minutter. Siste 8 minutteren. Flott. Allerede. 4.40. Samløper. Trekker hverandre. Bjørn, prøv å logge på de to foran, så får du en lettere reise. Kort vei fra. God fart, David. Nøyaktig 5 minutter akkurat der. 3 minutter å løpe. Lars trekker opp. 5.05, 5.06. Flott, Henrik. Henger på halen her. Snart over. 5.15. Bra, Anne-Katrine. 6.20 snart. 6.20 der. Bra, gutte. Jevnt og fint da. Her kommer vår venn Fredrik. Tredje draget. God fart. Og Merete passerer igjen. Nå er vi på 5.36, 5.37, Gunnar. Straks er vi på 6 minutter. Og Kim og Marit passerer på. 5.55. Øyeblikket i 6 minutter. Og det er Rikard som får glede av å passere meg på 6 minutter blank. Og Gaute kom på 6.03. Og så videre. Anne-Lisbeth og Anne der. Og 6.10.
på Mohammed igjen. Han er sterk som en okse, altså. Fin for på tirsdag, fin for på torsdag. 6-17. Kom an, Dorte! Dorte er på sitt siste 8-meters drag. Megastrekker, nei. Det går strålende. Løp til 6-30. Halvannet minutt igjen. 7-22. Anne-Katrine passerer. Fullført runde der. Even kommer. Blir lengre enn sist. Ikke gi deg. De rekker inn. Du har 20 sekunder. Åh, gi lykke, ass! 10.53! Ja, 55 til nu. Er dette gjerne, Tom? Gir du gjerne nå? 20 sekunder! 25! 25! Bra! Jevnt! Takk! Supert!